Ønsker du å bli lærling i Møre og Romsdal? Jeg opplevde vel overgangen fra skole til lærlingtida er veldig sånn greit egentlig. Fordi at jeg følte det var litt bedre. Jeg følte meg litt mer hjem da i lærlingtida enn på skole da. For jeg er ikke så veldig glad i skole. Det jeg tenker er viktigast når vi skal ta imot nye lærlinger er å gjøre dem trygge i salongen. Så at de får en varm velkomst. Bli kjent med alle, at vi finner på noe sosialt. Og føle seg hjem når de gjør, det er absolutt det viktigste. Ja. Det å være interessert i faget, det vil gi deg en ganske god start, for da vil du være mer på, og du vil kunne lære mye mer. Og da vil også de andre frisørene lære deg mer, fordi da ser de at du er interessert i å lære mer.